Martin Linjer debuterer for Kiels A-lag I dag, kommer inn mot slutten av kampen. Hvor deilig var det å komme inn og få sine første Obos-liga-minutter? Nei, altså, det helt utrolig stort å få debut. Og det virkelig. Det en skikkelig rar følelse å gå ut på matta og, ja, og få debut. Det virkelig stort. Var det overraskende? Ja, det, altså, det var ikke noe jeg forventet. Jeg satt ikke på benken og... Faen, kommer jeg ikke på snart, og liksom satt sånn da. Det var et lite sjokk, men det var jo veldig positivt. Hvordan følte du kampen var ute? Jeg følte det greit. Føler jeg går inn I krigen, prøver å klinke til fra start, og... Altså, jeg gjør jo ikke noe utrolig, men jeg føler jeg gjør jobben. Hvordan skryter jeg av trenerteamet rundt Kiel 2, og har vært en, på en del A-lagstreninger? Hvordan føler du din egen utvikling har gått? Nei, altså, fra å si et år I fjor da, til nå, så har jeg et ganske stor utvikling. For et år siden så spilte jeg på et G16-lag, og det var blant ikke fast, men nå så får jeg komme inn her I dag da, og det ja, utrolig gøy. Hvordan tidligere er du hvis du skal kunne beskrive deg selv? Nei, jeg liker å tro at jeg alltid har innsatsen I grunn. Løper, klinker til, gir alt da. Og jeg glad I å spille, glad I å ha ballen på bakken, prøve å dra folk. Liker å ha det gøy da. Var det der? Helt utrolig. Ja, det var det.